Skal jeg bare hente noe, og så kommer jeg inn, og så sjekker vi bare lyden. Ja, ja, ja. Jeg var vel sånn 11 år eller noe sånt nå, tenker jeg. Da var jeg inne i en maskin som skulle skanne hjernen for å se hva som var galt. Faktisk første gang jeg kan huske at pappa har holdt meg i hånda. Det var skremmende, husker jeg. Hva er det som gjør deg annerledes enn andre, da? Nei, det er vel noe som på en måte har skjedd oppi hjernen min. Hvor jeg blei annerledes. Her deler vi alt. Sorger, gleder, fiaskoer. Man merker liksom ikke så ofte at man er annerledes her. Jeg føler liksom at jeg har blitt voksen, tror jeg. På en måte. På den lille tida jeg har bodd her. Jeg og Lasse, vi er jo bestevenner. Hei! Hei, Ola! Går det bra? Føler meg også så full av liv hver gang jeg snakker med han. Det var jo som en istapp rett i hjertet. Takk, Lasse. Når han sa at han skulle reise, så begynner jeg å tenke på så ensom jeg må bli, liksom. Bli mer selvstendig, det noe jeg streber etter, og noe jeg prøver å bli, men ta ting i små porsjoner. Hvis man har mislykkes en gang, så er det på en måte ikke alt over. Alle trenger vel hjelp en gang iblant, liksom.